Bores, ja Bores Boatin. Hei og velkommen til en ny episode av Næra Saka. Det nå duket for en ny episode med et nytt tema og følgelig nye gjester. Jeg sitter her med to spente personer som jeg skal ønske velkommen, og da snur jeg meg først til deg, Svein Leiros. Velkommen så masse fra Birtavare i Kåfjord kommune. Jobber nå som daglig leder ved Senter for nordlige folk. Og så har jeg hørt nå at du også utdannet kokk. Tusen takk. Ja. Det stemmer det. Ja da, jeg har vært her daglig leder på Davi Almogid Govdash siden 1. mars i 2020. Ja. Og jeg har min bakgrunn som kokk, toårig på kokkskole, og brenner for sjøsamisk mattradisjon. Hvor bra, og da må jeg snu meg til over bordet her. Velkommen også til deg, Ann-Kristin Hansen. Du jo langvarig bosatt her i Kåfjord også, og besitter i dag stillingen som kjøkkensjef her på senteret. Velkommen. Tusen takk. Og så sier jeg jo her på senteret, fordi i dag sitter vi faktisk ikke i podcastrommet vårt på Lago sine kontorer i Alta. Jeg har tatt turen hit til Senter for nordlige folk i Kåfjord. Så jeg burde jo egentlig si tusen takk for at dere tok meg og Næra Saka imot i dag. Veldig hyggelig, og var det ikke en fin tur gjennom hele vakre Nord-Troms? Det var faktisk veldig fint. Jeg fikk meg en ekstra tur fordi jeg kjørte feil. Jeg var helt sikker på at senteret ligger i Mandal. Så ligger det tydeligvis i Kjæringdal. Ja, ikke sant. Ja, så jeg fikk meg noen kilometer oppover der. Du ikke den første. Nei, ikke sant. Og jeg sikkert ikke den siste. Jeg håper det. Mens vi nå snakker om det, så må jeg jo få lov å si imponerende senter dere har her. Jeg visste ikke at det var så stort og så fint da jeg kom ned bakken her til dere. Det var jo skikkelig bra. Det et fantastisk senter, og her vi cirka 30 stykker som jobber hver dag med sjøsamiske tradisjoner og språk og kultur, og det løfter vi veldig opp hver dag. 365 dager i året. Hvor bra. Mannsterk her. Du har jo vært inne på det allerede i dag, Svein, og man ser det jo sikkert i titelen, men tema for dagens episode jo da sjøsamiske mattradisjoner. Og da vi valgte dette temaet for denne episoden, så tenkte jeg jo fort på dere her i Kåfjord, og også deres senter, fordi det virker på meg som om sjøsamiske mattradisjoner enda i dag står sterkt her. Stemmer det? Ja, det stemmer. Og det jo faktisk en meget, meget viktig del av vår virksomhet. Det med å ta vare på den gamle, gode sjøsamiske mattradisjonen, det med å formidle, ikke minst formidling av den mattradisjonen. Og så vi jo også så heldige at vi har jo med oss en kjøkkensjef som også brenner for det her, og Ann-Kristin. Uten henne så har vi jo ikke vært der vi i dag. Det kan være helt sikkert. Vi har jo fokus på både sauen og fisken. Det jo det som våre råvarer. Og så det jo også sånn at vi lager jo litt reinkjøtt og litt viltkjøtt innimellom, men det hovedingrediensene på kjøkkenet vårt, det sauen og fisken, for å si det sånn. Og det det vi prøver å løfte opp og fram. Og utrolig viktig i dagens situasjon og dagens verdensbilde når man ser på det her med matberedskap og totalforsvar og sånne ting. Det å kunne videreformidle og fortelle kommende generasjoner hvordan fiskekaken blir laget, hvordan rognbollesuppa blir laget, hvordan buknakjøttet hvordan skal vi ta vare på maten vår, hvordan, ja. Og det jo ikke sikkert at vi har strøm og vi har fryseboksen i fremtiden, for å si det sånn. Korrekt. Så det kjempeviktig. Veldig bra. Jeg tenker at kanskje alle ikke like godt kjent med de her tradisjonene, så da kaster jeg ut et spørsmål i rommet, dem som vil svare på det for å starte. Hvordan vil dere beskrive sjøsamiske mattradisjoner? Du var litt inne på det nå, Svein, men hvordan vil dere beskrive det her? Hva det for noe? Hva vi finner der? Der finner vi ferske, gode råvarer, som kortreist, og det ikke noe fine dining. Dining heter det vel kanskje på vår samisk.
Men ja, vi finner som sagt gode, ferske, enkle råvarer som smaker vanvittig godt. Er du enig om, Kristin? Ja, det Du var inne på råvarer som sauen og fisken, naturlig nok, og de er jo ganske kortreist, vil jeg tro. Er det noe annet utover det som hva bortsett fra kjøtt er det man gjerne bruker i de her oppskriftene og matrettene i sjøsamiske tradisjoner? Nå kommer ikke vi til å dele våre hemmelige oppskrifter, hverken på golagakkoen eller fiskekaken eller på rognbollesuppa, men det er jo ja, de råvarene som brukes er jo de enkle råvarene, for å si det sånn. Det er ikke mye tilsettet, mye andre ting. Men du har jo sånn som, ikke sant, vi har jo hatt ville vekster i Nord-Troms med urter, og de tingene har vi jo også, som er rundt våres i fjæra og i skogen. Så den er mangfoldig, altså den sjøsamiske mattradisjonen. Så bruker vi jo veldig mye bær, rabarbra, det bruker vi jo veldig mye året rundt. Vi sanker på høsten, og så bruker vi det da, ja, til forskjellige anledninger og desserter og ja. Ja, så man tenker litt fremover altså. Sanke litt og høste litt og... Absolutt, og det er jo det som det er jo den planleggingen gjennom våres år og gjennom våres årsskjul er jo viktig. Og det som er viktig med den sjøsamiske mattradisjonen, det er jo sånn at når høsten kommer, så begynner vi å lukte fårikål. Når jula kommer, så lukter vi pinnekjøtt. Når vinteren kommer, så lukter man rognbollesuppa og buknafisken og sånne ting. Og det er jo det vi prøver å ta vare på, og det må planlegges. Fisken må vi kjøpe i vinteren, og kjøttet må vi kjøpe på høsten, for å kunne ha kjøtt igjen hele året. Og så er det også en viktig ting. Vi kjører jo etegilde hver februar, og da serverer vi altså blodpølse, blodpannkake, pudding, lapskaus, rognbollesuppa, buknakjøtt, buknafisk, alle gode tradisjonsrettene som å nevne, som vi har her. Og det er full fest i en lørdag med masse god gammeldags mat, som vi bruker å si. Ja, som vi selv produserer. Veldig Alt er viktig. jo selv produsert. Ja, ikke sant, hvor bra. Gå fra enkel råvare til ferdig middag selv. Vi tar jo inn skrotter om høsten, og så bearbeider vi dem selv. Ja, og bearbeide dem. Hva dere bruker å gjøre da? Da salter vi jo tørske og bukne og ja, produserer alt ifra pålegg, blodpølse, ja. Og bukne. Hva er jo bukne? Det er å henge kjøttet til enkelt forklart så henger du kjøttet ikke så lenge til det blir tørt. Den er sånn halvtørr, kan man si det? Ja, og så er den salta. Ja. Men den største utfordringen som vi ser som et senter, og der vi skal, det er jo blant annet det her med blod og blodmat og innmat, som er vår tradisjon, og vi bruker sauen. Der er jo Mattilsynet et hinder for at vi skal kunne utøve den tradisjonen og formidle den tradisjonen med blodpølse fra sauen, tarmene må vi bruke. Men vi har nå klart å, frem til nå, gjøre det. Men her må man jo helt klart på banen og endre regelverket. Interessant. Det var litt ny informasjon for meg. Hva er det som er utfordrende med regelverket i dag? Utfordrende med regelverket i dag at vi som en offentlig institusjon ikke får kjøpe saublodet. For saublodet, alle sauene som blir slaktet opp i Målselv i dag, der blir blodet destruert, den blir hevet, både blodet og tarmene. Det er kun dyreblod, eller matblod som de kaller det for i dag, og det er 2 slakteri sørpå som tar vare på storfeblodet og griseblodet, og så blir det blandet
til det man kaller for matblod. Men det er jo ikke blodmat som vi er vant med. Vi er vant med saueblodet, og det er jo saueblodet vi bruker. Og vi har jo klart det i dag, men vi orker ikke å si hvordan. For da kan det godt hende at vi blir arrestert av Mattilsynet. Men det er jo den smaken som er på saueblodet som er. Og det her har jo vært en kjempeutfordring for oss, for å kunne nettopp ta vare på den og formidle den mattradisjonen med saueblod og tarmer og de her tingene. Men Mattilsynet mener at det er for smittsomt, altså det er for farlig at vi kan ta vare på det blodet. Litt sånn som et spørsmålstegn her. Jeg tenker jo at blod er blod, så hvis man det tas vare på griseblod, så på hvorfor ikke saueblod? Eller misforstår jeg noe her? Ja, altså det er jo sånn at hvis jeg sier til deg at i dag skal vi koke mølja, og så sier vi, men du får ikke den av torsken. Du får møljan av hysa eller seien. Det er annen smak på saueblodet. Det er annen konsistens på saueblodet. Det blir et annet produkt. Og det er jo den man savner fra de sjøsamiske områdene. Er regelverket annerledes når det gjelder saueblod enn griseblod? Nei, regelverket er sånn at Mattilsynet må godkjenne slakteri for å ta vare på blodet. Og det er kun 2 slakteri i Norges land som er godkjent for å ta vare på blodet. Og de begge 2 ligger på rundt Elverum, tror jeg. Jeg vet ikke helt nøyaktig, men det er i hvert fall sørpå. Og det er blod. Og så jobber de jo nå med reinblodet, vet jeg, at det er et slakteri oppe i Kautokeino, tror jeg, som har blitt godkjent, eller jobber i hvert fall med å få godkjenning. Og det med Mattilsynet, nå skal jeg ikke bli for politisk, men det er faktisk til et hinder for at vi skal kunne ivareta våre sjøsamiske mattradisjoner, og ikke minst formidle det videre. Og i det som beredskapsøye med, så er det vanvittig viktig der vi skal bruke hele dyret. Det gjør vi jo i dag. Og hele dyret for oss, det er sauen. Det er ikke oksen eller kua. Det er sauen som vi bruker mest av. Og det er vi egentlig forhindret til i dag. Jeg kan jo si et eksempel. Vi skulle lage et tørkeri. Ja. Vi jobbet i 2 år med å få det godkjent. Et tørkeri som er helt, altså, der vi skulle tørke og bukne kjøttet og fisken på tradisjonelt vis, altså ikke maskinelt. Men vi fikk det nå igjennom til slutt. Men det var altså regelverket som var til hinder for at vi skulle kunne få bygge det tørkeriet. Jeg ante ikke at det var så mange paragrafer inne i spill her når det gjelder blodmat. Det visste jeg ikke. Det er kjempevanskelig. Og enda i dag så har vi ikke fått gå for å hente. For det er sånn at jeg som privatperson kan gå til bonden og si at kan jeg få 10 liter saueblod hos deg når han har hjemmeslakt? Og det kan jeg bruke. Men vi som en offentlig institusjon får ikke lov på å selge det videre. Så det er galskap. Skjønner, ja. Det visste jeg ikke. Blod er jo veldig vanlig i samisk mattradisjon generelt. Veldig vanlig. Og dere var jo inne på både blodpannekake og blodpudding her, og blodmat vet jeg ikke om alle kanskje har i Norges land et så nært forhold til. Hvorfor blod? Hvordan smaker det når du har det i pannkakerøra? Det er jo nydelig. Er det det? Ja, blodpannekake er jo noe av det. Da blir jo barndomsminnene mine voksen opp, for at vi lagde jo en video, det forteller jo også litt om galskapen. Vi lagde jo en video der vi dokumenterte hjemmeslakt, som ligger ut på YouTube på nordligefolk.no. Men der må du altså gå inn og bekrefte, for YouTube har stengt det ned. Du må bekrefte at du er 18 år, for det står en unge og rører i blodbøtta. Og det er jo vår tradisjon. Vi er jo voksen opp med det. Jeg som guttunge, når vi hadde hjemme på gården på Lyngseide, så vi fikk ikke lov å se når man tok livet av sauen. Men vi ble ropt ut for å røre i blodbøtta. Og det var det som var vår jobb. Og det var helt normalt og helt vanlig. Til ingens overraskelse burde det være at det er faktisk blod inne i sauen. Helt rett. Når det kommer til liksom foredling av råvarene, jeg føler vi drifter inn dit. Hvordan andre måter har det vært vanlig, eller er det vanlig å foredle råvarer i sjøsamisk mattradisjon?
Nei, altså det er jo det vi har vært inne på. De helt vanlige måtene, det er jo salting, tørking og bukning som vi har vært inne på og litt røyking og, men den har kanskje ikke vært, altså røyka saukjøtt og de her, men røyka fisk er jo helt vanlig. Man har jo røkt øyne, røkt spekkøyne, vet jeg. Det er jo nydelig. Du får det jo ikke aldri så godt som Enok Isaksen på Nordnes sine røyka spekkøyne. Det er jo delikatesse. Så det er jo røyking, salting og tørking som og bukning som er de vanligste. Og det gjelder både kjøtt og fisk. Ja, ok, ja. Du var også litt inne på det i sted, Svein, det her med å skulle være avhengig av både fryseboksen og sikkert også elektrisitet til å lage mat. Er man i dag også i samiske og kanskje sørsamiske områder avhengig av det? Klarer man å komme seg utenom det hvis strømmen går i dag? Er det krise her da? Det begynner i hvert fall å nærme seg krise. Vi som er den eldre generasjonen, tror jeg, dem berges. Det tror jeg ville klare, men det må jo planlegges. I dag, for eksempel, et eksempel, ta på det, jeg var litt inne på det, altså den sånn årstid-mattradisjonene. Rognbollesuppa ble jo kokt her i Mandalen og i Kåfjord i slutten av januar, februar og mars, og det er jo en grunn for det. I dag så koker vi jo rognbollesuppa i 12 måneder i året. For vi kjøper inn rogna i februar, og så bruker vi den vakre skapningen som heter fryseboks, og fryser ned rogna, og så kan vi koke den hele året. Utfordringen er jo den dagen at det blir i et beredskapsøye med totalforsvar, og at hvis vi skulle miste strømmen, hva gjør vi da? Og hva gjør den kommende generasjonen? Det er jo utrolig viktig at det blir lærdom. Og jeg har jo sagt det såpass sterkt at det her bør bli et fag i skolen. Altså, når vi vokste opp, så heter det heimkunnskap. Nå heter det mat og helse. Og jeg vet ikke hvor mye mat de har, men jeg tror de har snakket mest om helse. Og at for dagens ungdom, vi var jo med i et prosjekt som heter Mahtot, der vi fulgte, skoleklasse i Mandalen fulgte veien, altså veien til Rognbollesuppa, som vi kalte prosjektet for med Universitetet i Tromsø. Og da fikk jeg masse aha-opplevelser, også fra lokale elever som bor og lever her i Mandalen, som ikke visste for når vi fikk sauen inn, for de var og fisket på sjøen, de begynte på høsten med å partere sauen her på kjøkkenet hos oss, og vi saltet, og de hengte det til tørk. Men i den prosessen så når vi parterte sauen, så spurte jeg spiser dere fenalår om jul? Ja da, det gjorde de. Jeg vet dere hvor fenalåret, hvor den kommer ifra. Halvparten visste ikke det. Og det er jo litt skremmende. Frysedisken? Ja, frysedisken på Coop. Og da måtte jeg vise dem låret på sauen. Nei, det her, nå skal vi salte, og hvis vi henger den så lenge, så blir det fenalår. Pinnekjøttet. Jeg spurte, spiser dere rull til jul? Ja, det var det beste jeg visste. Ja, her er rullskinnet. Når vi skar ned. Det var vanvittig mye lærdom i det. Og de fulgte jo prosessen. Og de hang kjøttet, salta, og de hang det. De var på sjøen og fisket, og fikk rogn. Dog på fiskebil, men det er en annen historie. Men de fulgte hele den prosessen gjennom hele året. Vi startet på høsten og var ferdig i april. Mars-april kokte vi suppa med dem her på senteret. Så jeg tror de hadde enorm lærdom i den prosessen. Jeg tror akkurat at de ungene ble ganske greit rustet da, i tilfelle de skulle være ute en vinternatt alene. Absolutt. Jeg hører at dere er veldig bevisst på det her på Senter for Nordlige Folk, hvor viktig mattradisjoner og kunnskap om det her er, og du refererte jo akkurat til et eksempel her nå på hvordan dere har jobbet med det overfor yngre generasjoner, som jo er veldig viktig å satse på. Var det et eget tilfelle, og så var det kjempebra, eller er det her noe dere prøver å jobbe med strategisk? Eventuelt ser dere hvordan vi i samfunnet kan jobbe med det litt lurere enn vi gjør i dag? Nei, altså det vi klarer å gjøre i lille Kåfjord og på lille Senter for Nordlige Folk med de få ressursene vi har. Jeg skulle jo ønske at vi hadde mye mer ressurser, der vi har kunnet gjort det her som en fast greie, for å si det sånn. Og jeg var jo litt inne på det i stad og sa at dette burde blitt et eget fag i skolen. Med nettopp det her med å videreforedle og ta vare på hvordan blir maten til.
For som vi har vært litt inne på, så dagens ungdom, de tror at det bare går på Coop-en eller på Joker og henter maten. Men det slett ikke sikkert at det blir sånn i fremtiden, for å si det sånn. Det vet man aldri. Og nå har vi jo snakket om kjøtt og fisken. Vi har jo ikke vært innom grønnsaken eller poteten, og hvor viktig den i den sjøsamiske mattradisjonen. Både, ja. Jeg glemmer nå ikke småpoteten. Nei, ikke sant. Så det også veldig viktig. Så vi ønsker jo nå å starte et prosjekt der vi skal ha en beredskapsside med matberedskap. For det jo sånn i totalforsvaret sin tankegang og NATO sine 7 punkter for hvordan ta vare på beredskapen, så punkt 4 det med mat og vannforsyning, altså sikker mat og vannforsyning fremtiden. Og det kjempeviktig at man ikke glemmer. For når man snakker totalforsvar i dag, så tenker man kuler og krutt. Man tenker ikke mat og den siden av beredskapen som alfa og omega for at du skal kunne klare å leve. Samfunnet, ja. Vi var litt inne på råvarene her i sted, og en råvare som ganske vanlig i sjøsamisk mattradisjon i Alta-området, i hvert fall måsegg. Er det noe som til stede her i tradisjonene? Jeg voksen opp med måsegg, hjemme i Lyngen. Det jo til og med skrevet en sang om det, makkel og måsegg, så det jo... Er det det? Ja da. Den har ikke jeg det må du google på Spotify. Det må jeg gjøre. Makkel og måsegg. Ja. Du var også inne på det her i Svein i sted, men det å være sjølberga, det jo veldig viktig i samisk kultur generelt, og det kjenner man jo da veldig igjen i mattradisjoner. Så når du snakker om beredskap og det å skulle klare seg selv og yngre generasjoner, så det jo... Ja, det alt for meg, tror jeg. Og jeg tror at det mye viktigere enn det man har fokus på i dag. Det det som og det bare å understreke viktigheten. For at jeg ser det senteret, altså Davi Almagid Govdars, altså den måten vi tenker på, den måten man har jobbet på, gjennom den samiske tankemåten. For det jo sånn at vi får jo våre driftstilskudd gjennom Sametinget og Troms fylkeskommune, da understreker det. Men Sametinget har jo en tanke at alt det vi gjør musealt. For vi i utgangspunktet et samisk museum. Og når du tenker museum i dag i det norske, så tenker man veldig ofte gjenstander. Ja. Men vi har den immaterielle kulturarven som helt essensielt for oss. Det med å ta vare på, videreformidle. Jeg var jo høy og mørk en gang og sa hvor rognbollesuppa har ikke det vært for Senter for nordlige folk. Men det jo utrolig viktig at vi dokumenterer hvordan lager man fiskekake, hvordan lager man fiskegrateng, hvordan, alle de her type mattradisjonene. Og vi jo helt keeper på en sånn type lapskaus som vi serverer. Får du ikke servert noen plasser mer i Norges land med ordentlig tørrkjøtt lapskaus som kokt på god gammeldags måten med ferske grønnsaker fra Kåfjord og Coop-en. Men gulrøtter. Men kjøttet, ikke sant, det lager vi jo selv, og vi koker det selv, og krafta lager vi selv. Så det serverer vi veldig ofte her på senteret. God, gammeldags, hjemmelaget tørrkjøtt lapskaus som en fryd for gan. Ja. Du sier at mye av det dere gjør anses som musealt, men sjøsamisk kultur jo overhodet ikke, det hører ikke bare fortiden til, det jo veldig levende i dag. Så det jeg tenker det veldig bra da, kudos at dere har så fokus på å videreføre også til yngre generasjoner. Absolutt, og det også sånn at vi jo i et område der fornorskningen var 100% komplett. Det må man ikke glemme. Og når du ser i Sannhets- og forsoningskommisjonens rapport, så jo nettopp våres områder, altså kystområdene i Troms og Finnmark, veldig hardt rammet med fornorskningsprosessen. Og det har vi jo klart å ta tilbake mer eller mindre. Men til tross av at fornorskningen var så sterk i våres områder, så har man klart å bevare en del språk selvfølgelig, viktig, men ikke minst den mattradisjonen som kjempeviktig i det sjøsamiske delen av oss. Altså.
Du nevnte rognbollesuppa her en del ganger. Hva rognbollesuppa for noe? Kan man beskrive den? Rognbollesuppa Nord-Europas beste suppe. Og den må du like deg du må lære deg å like den. Så enkelt var det. Vet ikke, Ann-Kristin, skal du fortelle hva rognbollesuppa er? Ja, rognbollesuppa jo i prinsippet torskerogn, som laget en deig av grovmel, tørrkjøttterninger og kokt i tørrkjøttkraft. Ok. Ja, det bollene. Og så lager du på kjøttkraft selve suppa med havregryn, potet og gulrøtter, og så de bollene da. Ja. Altså det her, jeg tror faktisk ikke at jeg spiste det her før, er det lov å si det høyt? Jeg føler at jeg... Hvis du har vært kåfjording, så er det ikke lov å si det høyt, men når du ikke kåfjording, så kan du si det høyt. Ok, jeg er hjerteværing, så jeg kan si høyt, jeg har aldri spist rognbollesuppa. Nei, altså rognbollesuppa kan man jo si, det jo en rett som vi mener, eller som ganske sikkert her fra Mandal, og kokt første gang i Mandal, tilbake på 1800-tallet. Og det viser jo bare at man brukte alt, og det jo ikke mange retter vi har der kjøtt og fisk blandes. Nei. Og her det jo kjøtt og fisk som blandet, man tar vare på. For hva hadde man nok av? Jo, man hadde nok av tørka kjøtt, og man hadde sikkert masse rogn. Og så det sikkert et klart hode som fant ut at nei, her må vi jo kunne utnytte. Og så kokte man rognboller i det her, og det meget unikt. Jeg jo voksen opp i Lyngen, rett over fjorden. Har aldri hørt om rognbollesuppa. Før jeg fant min kjære inn i Birtavaret, og min svigerfar lærte meg å like den. Det var jo sånn at når jeg kom inn i familien i 93, så fikk jeg jo servert rognbollesuppa når jeg kom. Men jeg spiste jo ikke bollene. Jeg spiste jo bare suppa rundt. Men så begynte jeg å smake mer og mer. Etter tredje gangen, så jeg får ikke bedre mat. Når det rognbollesuppa, så det 17. mai og julaften og alt på en gang. Og så har jeg lært meg å koke den. Og det som artig med rognbollesuppa, det at min mamma koker den beste suppa. Uansett hvem du spør. Ja, det en god suppa, men får du veldig ofte høre, den ikke som bestemor sin, eller det var ikke sånn som mamma sin. så det litt sånn den litt artig, og den ofte et tema rundt bordet. Ja. Og når vi har rognbollesuppa her på sentret og serverer den, så det fullt av folk. Og så det en suppe du ikke kan koke til 2. Ok, når det sånn til for å deles i et større selskap, ja. Ellers så kan du varme den ut gjennom uka, og det oppvarmet rognbollesuppe, det bedre enn fårikål varma. Store ord her altså fra Leiros. Ja, det noen andre mattradisjoner dere gjerne har vokst opp med, som kanskje hører med her? Vi har vært innom blod, vi har vært innom rognbollesuppa og... Ja, altså hvis jeg skal, det jeg tenker i min barndom og min oppvekst, jeg var jo så heldig at jeg hadde en mor som var hjemmeværende husmor, og jeg kom hjem fra skolen hver dag og fikk servert god mat, for å si det sånn. Men det som jeg minnes aller mest, det jo faktisk, fisken jo så, fiskekaken, fiskegratengen. Det hadde vi jo oftest dagen etter vi hadde kokt fisk. Naturlig nok så brukte man og lagde man fiskegrateng. Men det som jeg minnes aller mest, det var de gangene på høsten man kokte sauhaug. Og man lukta det ute i gangen når vi kom fra skolen. Og det var liksom, hva har vi til middag i dag? Og så lukte man opp døra, og så lukte man i dag det sauhaug. Og så når jeg løftet på kasterollokket, så du bare hodene lå og duppet der med øyet over vannkanten og stirret deg i. Så det husker jeg faktisk. Det gode minner. Selv om sauhaug skal jeg ærlig innrømme at det første gangen jeg smakte var rundt begynnelsen av februar i 2026. Aha. Såpass. Da fikk dere en herlig nyhet. Ja. Jeg har aldri smakt sauhaug før jeg
tort å smake det her. Men det sitter mellom ørene. Men også, det var det samme. Det jo, hvorfor har jeg aldri spist det før? For det var jo nydelig. Ja. Det jo fantastisk. Kjøttet på kjakene. Ja, sant. Unger og mat noen gang, hæ? Men akkurat det med å spise bak øyet, det tror jeg ikke... Jeg ikke der enda, for å si det sånn. Men det jo delikatesse. Det jo. Tilvenningssak. Har dere en favorittrett, dere to? Eller hver av dere, hvis dere må velge en. Rognbollesuppa. Du der. Hardnakka. Er du også der? Den best. Ja, ok. Ja, hold det lokalt her, altså. Nummer 2 fiskekaken til Ann-Kristin. Det må smakes, skjønner jeg. Ja, det må prøves. Ja. Og de laget på Florsjø. Ja, det det. Ja. Der jeg litt overtroisk. Jeg sper ikke fiskemat på fjæra sjø. Fordi? Hva det kan føre til? De blir kort. Og det bare sånn det Det bare sånn det Ja. Ja, ok. Ja. Det kan jeg fortelle at det ligger noe i det. Det er ikke nødvendigvis overtro det. Man lærer så lenge man lever. Ja. Jeg må spørre nå før vi runder av her. Hvordan ser dere på fremtidsaspektene for sjøsamiske mattradisjoner her i de kystområdene? Nord-Troms, Finnmark, blir det museumsgjenstander? Eller det museumsgjenstander? Jeg vil nei, du vil ikke si det. Nei. Neida, jeg håper jo virkelig at her, den jobben som gjøres, og også gjennom Sametinget, og også den jobben dere gjør i Samisk uke i Alta og Kvænangen, der man har fokus på det her. Nå jo Sametinget også fått øynene opp for den sjøsamiske mattradisjonen, eller den samiske mattradisjonen, som den sier. Og vi jo en del av den sjøsamiske mattradisjonen som alfa og omega. Så vet jeg jo at veldig mange sier at ja, hvorfor kaller dere det for sjøsamisk mattradisjon? For det her jo like mye norsk og kvensk og alt det her. Men poenget mitt med å være så, og at vi løfter det opp, det jo for at storsamfunnet skal skjønne at det mer samisk mattradisjon enn bare reinkjøttet. Ja. For det reinkjøttet som har vært i fokuset hele tiden, det liksom bidosen og reinskaven og kokakjøttet som liksom har vært i fokuset. Men den samiske mattradisjonen handler så mye mer om det. Det både buknafisken og kokfisken og lapskausen og rognbollesuppan ikke minst. Så det utrolig viktig at man tør å nevne de begrepene og ta det med seg. For at jeg husker når jeg begynte å jobbe her i 2020, så ble jeg kontaktet av UDIR, der de skulle ha laget et kapittel i det vi kalte for heimkunnskap, eller mat- og helseboka. De skulle lage en ny bok til mat og helse til ungdomsskolen, og så lette jeg etter samisk mat, og så sier hun at, ja, det kun reinkjøtt? Og så sier jeg at nei, det ikke det. Og så ga jeg nettsida, for vi har jo en nettportal, litt reklame, men på nordligefolk.no, så der deler vi jo, og jeg henviste henne dit, og vi hadde en kjempelang samtale. Og det viser at AS Norge ikke skjønner hva som den samiske mattradisjonen. Det så mye mer enn bare reinkjøtt. Ikke noe galt i reinkjøtt. Reinkjøtt fantastisk kjøtt. Utrolig godt med bidos og alt det her. Men det viktig å løfte hele spektret. Se helheten. Og nå du inne på, det en helt ny diskusjon, vi skal ikke ta den, men nå du inne på det som jeg også har snakket med noen om en del ganger, og det det at, ja, hva sjøsamisk kultur, om det snakk om mat eller noe annet? Og da tenker jeg som så at, det veldig viktig å finne frem til det helt særegne? Jeg tenker litt mer som, jeg jobber jo med det sjøsamiske hos oss i Alta. Jeg tenker at her har i masse generasjoner bodd samer ved kysten, holdt til, og de har levd et liv. De har spist noe, de har laget klær, de har fisket og tjent til livets opphold. Jeg tenker at det jo det som viktig å fremheve, sette fokus på, sånn som du også inne på, ikke nødvendigvis hva kun sjøsamisk, mener jeg. Nei, jeg bruker jo å si at vi jo et folk av 3 folk. Det den litt kvensk, og den litt samisk, og den litt norsk blod gjennom alle oss som bor her i vårt område. Men identiteten, den ligger i deg selv, og den personlig. Så det jo det som hele clouet.
Men det som viktig, og det som jeg tror ikke har vært for lite fokus på, det jo som jeg sa, at vi jo, fornorskninga slo jo sterkest ned her i området. Men det man har mistet mye på denne veien, det den vertekulturen som var. Ja. Og vertekulturen faktisk sånn at det jo da vi fikk reinkjøtt i vårt område. Og det var sånn, reindriftssamene fikk fisk og saukjøtt og geitmelk og grønnsaker, ikke minst. Og det jo sånn at den kulturen jo borte, mer eller mindre, sånn som den var før. Og det var jo sånn altså, det jo sånn reinkjøttet kom til kysten. Og det, jeg tenker at det jo sånn pinnekjøttet og det her andre tingene kom til indre Finnmark, for å si det, bruke det begrepet. Men den kulturen jo, som sagt, veldig, veldig mye borte. Og jeg har jo sagt på litt sånn i dag, vertene våre i dag, det rettsvesenet. Man blir veldig fort rettssaker hit og rettssaker dit, og det forferdelig synd. Og jeg skulle jo ønske at man tok tilbake den vertekulturen og hadde sterkere fokus på det, for at det jo konfliktfylt i vårt område i dag, altså stort sett med arealer og alt det her. Men jeg tror at har man hatt mer fokus på den vertekulturen mellom reindrifta og kystbefolkningen, så har man ikke hatt de her konfliktene som man har i dag, som ødeleggende for hele det samiske samfunnet. Den ødelegger ikke bare for reindriftssamene, den ødelegger for oss, altså sjøsamene og andre som står midt i den debatten. Så det så mangfoldig denne diskusjonen vi oppe i. Helt klart, helt klart. Altså, man har jo levd i lag både som venner og naboer og fått av hverandre og lært av hverandre og i det hele tatt. Og den vertetradisjonen som du også inne på, skal vi heller ikke ta den i denne episoden, men det jo sånn som vi har prøvd å ta litt tak i Alta. Altså nå denne sommeren så skal vi faktisk i lag med Kåfjord bygdelag og Lakonjarga reinbeitedistrikt ha et verdetreff for å ta vare på akkurat den gode gamle tradisjonen der. Da de ferdig med merking, da kommer de til kysten, og da på en måte forenes man sånn som man gjorde før. Så jeg håper man jo kanskje kan bli en varig ting. Det er musikk i mine ører, og jeg må jo si også det de har gjort i Kvænangen, jo all respekt for bare den verteturneringen og det her fokuset de har der, jo helt fantastisk. Det må vi, tror vi alle må ta lærdom av. Ja, verdeturneringen er helt fantastisk. Nei, men så bra, da alt man ikke kan begynne å prate om når man snakker om mat, si. Men det jo vår kultur. Det jo det. Ja, det. Ja, rett og slett. Og matkulturen det aller viktigste, etter mitt skjønn. Ja, man må jo faktisk spise, man kommer jo ikke utenom maten. Helt rett. Ja. Dere, jeg synes det her var en kjempespennende samtale, Svein Ann-Kristin, så ologito, begge to. Tusen takk til deg også som hørte på i dag. Hør mer i neste episode av Merra Saka. Migola Halat.